Kjære landsmøte, jeg er altså ordførerkandidat i Drammen. Og Drammen, det er en by som har blitt et fantastisk flott sted, men det er også den byen i Norge som har høyest andel innvandrere etter Oslo. Det går ikke en dag uten at vi på en eller annen måte får høre hvor fantastisk alt kommer til å bli, bare vi blir et flerkulturelt samfunn. Men jeg liker å forholde meg til virkeligheten, og den er langt ifra fantastisk. Faktisk så gjør de erfaringene vi har gjort oss i Drammen at jeg begynner å tvile på at vi noen gang kommer til å lykkes med det flerkulturelle eksperimentet Norge er i gang med. I den siste tiden har det blitt kjent at Drammen sliter med omfattende problemer med barnefattigdom, mangel på kommunale boliger, stor pågang av sosialklienter, sterk vekst i antall barnevernssaker og store utgifter til integreringstiltak. Felles for alle disse utfordringene er at det er innvandrerbefolkningen som er grovt overrepresentert. De andre partiene nekter å se at det er en sammenheng mellom økt fattigdomsproblematikk og økende innvandring. Skal vi bekjempe fattigdom i kommunene, så er det helt avgjørende at vi først setter en stopper for tilstrømningen av stadig nye potensielle sosialhjelpsmottagere. Det er politisk korrekt å si om innvandring at det er en berikelse for landet. Men om det vi ser i Drammen og andre kommuner er en berikelse, så har ordet berikelse fått en ny mening for meg. Det er enorme utgifter knyttet til å drive integrering. Det er for eksempel langt dyrere å drive en skole med høy andel innvandrere enn en skole med lav andel innvandrere. Og slike ting gjør at en liten gruppe av befolkningen stikker av med en alt for høy andel av de midlene som er ment å komme alle til gode. Drammen kommune har forpliktet seg til å øke antall flyktninger fra 75 til 100 per år. Så langt i år har vi kun klart å bosette 3 av de 100 på grunn av at det allerede står 100 andre personer i kø som trenger hjelp, og veldig mange av disse er også innvandrere. Stadig flere kommuner ser denne problematikken og sier nei til å bosette flere flyktninger. Men hva gjør regjeringen da? Jo, de har nå sendt ut et forslag på høring som går ut på at hver enkelt kommune skal tvinges til å ta imot det antall flyktninger som staten finner fornuftig. De vil altså fjerne den eneste muligheten kommunene har til å stoppe tilstrømningen av nye ressurskrevende personer. Vi vet at de fleste innvandrere som har kommet til Norge ikke er flyktninger med behov for beskyttelse. De fleste innvandrere har kommet av helt andre grunner. Det er her den største feilen i norsk innvandringspolitikk har blitt begått. Vi har under påskudd av å skulle hjelpe mennesker i nød tatt inn så mange personer til landet at kommunene nå ikke er i stand til å hjelpe de som faktisk trenger det. Det er ikke innvandrernes feil at det har blitt sånn. Det er den politikken som har blitt ført som har skylden for de utfordringene som nå gjør at det flerkulturelle glansbildet slår store sprekker. Til og med Arbeiderpartiet har innsett at de forslagene som vi fremmet for 15-20 år siden faktisk var fornuftige, og har nå begynt å ta de i bruk selv. Jeg håper derfor at FRP kommer til makten så mange steder som mulig, fremover, sånn at vi kan innføre fornuftig politikk med en gang, og ikke når det er 20 år for sent. Takk for meg.